Håvard og jeg har jo spilt sammen siden tidenes morgen i utallige band tidligere, men røyk uklar, for å si det mildt, i 2003, og kunne ikke se hverandre på et år. Vi kunne ikke være i nærheten av hverandre på et år. Vi møtte ikke hverandre, og vi snakket ikke. Vi hadde ikke noe kontakt nesten i et år og en evighet. You know that love is a mystery, but we never learn from history. We make the same mistakes again. Jeg flyttet tilbake til Kristiansund og var fortsatt å bo i Oslo. I mellomtiden så skrev jeg en del låter og gikk og fablet om å spille inn i skive. Det har jeg jo aldri fått til alene, men jeg gikk og drømte om å lage skive. Og så på et tidspunkt så skjønte vi vel det at hvis vi skulle fortsatt som musikere og få det til å fungere på noe vis, så er vi best sammen. Jeg tenkte at ok, hvis det her skal kunne fungere da, så måtte vi sy putene i armene på den. Og det er det vi har gjort da. Han er nødt til å få det som han vil, han er nødt til å få lage den musikken han vil, og ikke ha noen begrensning på hvordan det her skal gjøres. Og sånn er det til dels ennå, han er jo den ultimate kreative kraften i bandet. På en eller annen måte så lurer Håvard meg med tilbake igjen på et sånn samarbeid mellom oss, og vi får med Tommy og Øyvind. Brynjar og Håvard er kjent fra musikkmiljøet i Kristiansund, så vi møttes egentlig bare tilfeldig. De spilte på pub, jeg brukte å spille pub. Hang ut. Det begynte med at jeg leide øvingslokale til dem, og så manglet de bassist, skulle i studio, spurte om hun hadde lyst til å prøve. Det var midt i blinken for meg, musikalsk og sosialt, så da ble jeg med. Vi er fire veldig forskjellige karakterer og personer, og vi håper jo egentlig at vi skal greie å dra ut det beste av hver enkelt. Håvard er på en måte organisator, har kontrakten skrevet ut i hånda. Øyvind er vel da litt sånn hans sidekick. Tommy var vi litt plaget med, hadde ganske voldsomme moodswings helt i begynnelsen, men han har blitt så lungen og fin etter at han fikk barn. Brynjar søv i bilene som å ane i skorven og lese bøker på 1500 sider. Vi koser oss, vi har stort sett godt humør. Jeg kan vel også være litt grinete, men det er bare litt. Vi er ofte veldig enige om hva man er hypp på å oppnå, og så kjempeenige om hvordan man skal gjøre det. Det er egentlig et helvete å spille i et band som har total demokrati da. Men hvis det funker, så er det jo helt perfekt.